Litt inspirert av linjekilder, så har vi da bygget Bendits, som vi kaller dem. De er 2,20 meter høye, 170 kilo per stykk, og er bestykket med 8-10 tommere av SP Acoustics, og 20 fulltoner fra Fontech, og en serbisk diskant fra Rahl. Det er av Corian. Det blir brukt i litt dyrere kjøkken, altså ganske mye dyrere kjøkken. Benkeplate kan fort koste 40-50 000 kroner. Hvor mye er det som er blitt brukt i Corian her da? Ja, 5-10 000 ish. Chassis er av kryssfiner, og så har vi brukt et type kontaktlim og finer i Sapelli Mahogny. Deretter så er det blitt pusset i evigheter for å få en fin finish på den. Må være ganske snøye. Og så har vi brukt et firma i Gjøvik til å ta lakkeringsjobben. Det er vel nærmere 15 strøk med vanlig billakk. Hvor lang tid har du brukt? Jeg tror jeg har brukt nesten et år, men regner i timer, kanskje 250-300 timer. Den har blitt bygget av en på Hi-Fi-sentralen. Han kaller seg Snickers. Nå er den 6-kanalers, den er aktiv. Hypex Encore moduler med til sammen 3 kW fordelt på 6 kanaler og innebygd DSP. Jeg kan ikke bruke den, så jeg er avhengig av å ha han på besøk når det skal justeres nå. Jeg har ikke fått noen klager. Det er jo fordelen med å bo på bygda. Hadde vært verre hvis jeg bodde i byen, tror jeg. Da måtte jeg nok ha kanskje valgt noen andre høyttalere enn de her.